Mo i Rana, jernverksbyen, skriver sin nyere historie fra siste halvdel av 1800-tallet. Lars Ågård Meyer, som i 1860 fikk bevilling som landhandler i Mo, er den enkeltperson som nærmest skapte strandstedet. Grensehandelen med Sverige kom etter hvert til å bety meget. Hver vinter kom svenske bønder i store karavaner kjørende over fjellene ned til Mo med sine varer. Den store silletiden skaffte en høykonjunktur på Helgeland. Kystrutene fikk faste anløp i Mo og ga muligheter til handelsforbindelser med fjernere markeder. Ved århundreskiftet skjedde det som skulle få en avgjørende innflytelse på Mos fremtidige utvikling. De store jernmalmforekomstene i Dunderlandsdalen skulle utnyttes. På kort tid strømmet mer enn 1000 anleggsarbeidere til bygda. Edison Ore Milling Syndicate, som satt inne med en oppfinnelse av Thomas Edison for anriking av jernmalm, kjøpte i 1899 de viktigste gruverettigheter i Rana. Våren 1902 stiftet Edison-syndikatet det engelske selskapet Dunderland Iron Ore Company for å gjennomføre utbygging og drift av forekomstene. Fra 1902 til 1904 ble den 27 kilometer lange jernbanelinjen til Storforshei bygget. I perioder var det opp til 2000 mann i arbeid på jernbanen. Rallarne fra Ofotbanen og Kiruna, med sine vidbremmede hatter og sitt språk, satte et nytt preg på bygda. På Storforshei ble et dagbrudd åpnet, og flere veldige bygninger ble reist. Bare betongfundamentet på Storknuseren var 45 meter høyt. Edisons tørrseparering, som prosessen ble kalt, ble aldri vellykket fordi alt for meget av jerninnholdet gikk tapt. Ved fjorden ble kaianlegget og et briketteringsverk reist. Selskapet hadde inntil 2. verdenskrig 3 korte driftsperioder, preget av tekniske og økonomiske vanskeligheter. Den norske stat kjøpte Dunderlandsselskapet i 1947. Jernsaken skal løses. Det var en av de første sakene på samlingsregjeringens program i 1945. Stortinget vedtok 10. juli 1946 å reise jernverket i Mo i Rana. Og dermed var en helt ny situasjon skapt for stedet. Avgjørende for stedsvalget var de store jernmalm- og vannkraftressursene og beslutningen om å bygge ut distriktet. Anleggstiden kom til å vare i 9 år. Med jernverket i drift ble grunnlaget for utnyttelse av Dunderlandsmalmen skapt på ny. Mo er i dag det naturlige sentrum i Rana, som i utstrekning er landets 4. største kommune med mer enn 26 000 mennesker. Omstilling pågår fortsatt i Mo. Det tar lang tid å få en helhet av et samfunn som plutselig utsettes for en befolkningseksplosjon. Med dagens erfaring ville nok mange ting blitt annerledes helt fra begynnelsen. Byen begynner å finne sin form. Det gamle kommunelokalet fra 1906 var noe av begynnelsen til dagens rådhus. Forretninger er reist. Mange har fått realisert drømmen om eget hus. Europavei 6, Riksveien til Sverige, Nordlandsbanen og daglig flyrute reduserer avstandene. Rundt byen ligger en sjelden vakker og vekslende natur som gir store muligheter for avkobling og friluftsliv både vinter og sommer. Moværingene bruker den flittig, og naturen er for dem en viktig del av tilværelsen.
Rundt Ørtfjell i Dunderlandsdalen, ca. 30 kilometer fra Mo i Rana, ligger jernverkets viktigste jernmalmforekomster. Den ordinære driften startet i 1965. I dagbruddet brytes malmen og gråberget i hyller på 12 meters høyde. Beltegående maskiner borer 15 meter dype hull før ladning og skyting. Den løssprengte massen lastes med elektriske gravemaskiner. Dieselelektriske trøkker som laster 85 tonn bringer råmalmen fra bruddet til grovknuseren. Tippes direkte i spindelknusen som tar de store steinene og knuser dem ned i en operasjon til under 30 cm stykkstørrelse. Fra knuseren går malmen til en underjordisk silo. Dypt nede under bakken står togsettet klart, og den knuste malmen tømmes direkte i jernbanevognene. De store malmtogene har siden 1965 vært et daglig syn. Hvert togsett består av 22 vogner som hver laster 65 tonn. Langs Ranaelven er det ennå rester av den gamle gjengrodde jernbanetrasé som Dunderlandsselskapet bygget ferdig i 1904. Etter en tur på 26 kilometer ruller malmtoget inn til oppredningsverket i Gullsmedvik. Fra råmalmsiloen føres malmen til steinmølla. I motsetning til konvensjonelle møller er det malmstykkene i steinmølla som knuser og maler hverandre til en masse omtrent som grov sand. Fra kontrollrommet styres prosessen, og på TV-monitorer kan operatøren kontrollere malmtilgangen på mølla. Rana-malmen inneholder gjennomsnittlig ca. 33% jern og består av to malmtyper. Den umagnetiske hematitten og den magnetiske magnetitten. Fra steinmølla pumpes den finknuste massen tilsatt rikelig med vann opp til toppen av spiralbatteriene. Under gjennomgangen i sikteanlegget kontrolleres kornstørrelsen i massen. Mens massen vaskes nedover gjennom de skrueformede remmene i spiralbatteriene, skilles de lettere gråbergkorn fra de tyngre mineralkorn. Anlegget har 576 spiraler. Konsentratet fra spiralene pumpes til magnetseparatorer, hvor magnetitten skilles fra den umagnetiske hematitten. Ved denne enkle hurtigmetode blir jerninnholdet i sligen bestemt hver time. I flotasjonsanlegget i etasjen under blir fosforholdige mineraler skilt fra hematittkonsentratet. De uønskede stoffer flotterer og følger med skummet over kanten av karet, mens sligen synker og tas ut i bunnen. Som nærmeste nabo til oppredningsverket ligger Norsk Koksverk AS. Jernverket er i dag koksverkets viktigste kunde. I den øvre delen av byen ligger jernverkets hovedanlegg, et areal på 1200 mål. I forgrunnen ligger råjernverket der malmen smeltes til råjern. Til høyre stålverket hvor jernet foredles til stål. Den store flate bygningen rett frem er valseverket hvor stålet valses til forskjellige ferdigprodukter. Valseverket har en takflate som dekker 76 mål. Den finpulveriserte sligen fra oppredningsverket må omdannes til stykkform ved sintring eller pelletisering. I pelletverket føres råmaterialblandingen til rulletrommelen, hvor den fuktige blandingen rulles til kuler.
På et transportspann føres kulene til tørking og brenning i en 50 meter lang tunnelovn. Ved 1300 grader er pelletkulene ferdigbrent og er sterke nok til å tåle påkjenningen under oppvarmingen i råjernovnene. Fra siloene siger råmaterialblandingen, eller chargen, uavbrutt ned i de store smelteovnene. Norske ingeniører er blitt berømt for sin innsats i arbeidet med elektrisk råjernfremstilling. For å fremstille 1 tonn råjern går det med 1500 kilo pellets, 175 kilo koks, 180 kilo koksgrus, 350 kilo kalkstein og av elektrisk energi 2050 kilowattimer. Disse elektroovnene har kontinuerlige Söderberg-elektroder som fører den elektriske strømmen til ovnen, og varmen er sterk nok til at råmaterialene smelter. Etter hvert som elektrodene brenner opp nedenfra forlenges de øverst, så smeltingen kan holdes gående året rundt. Store mengder vann er nødvendig for kjøling og gassvasking. Jernverket har et like stort vannforbruk som en by av Oslos størrelse. Fra kontrollrommet, som er felles for to og to råjernovner, har ovnskjøren til enhver tid tilsynet med driften av råjernovnene. Under smeltingen produserer ovnene store mengder brennbar gass, og fra kontrollrommet kan også gasssystemene overvåkes. Den rensede gassen utnyttes til oppvarming på forskjellige steder i driften, en brennverdi som tilsvarer 50 000 tonn olje. Jernverket har verdens største elektriske smelteovner for råjern med en elektrodediameter på nær 2 meter. Hver fjerde-femte time tappes råjernovnene. Tappehullet bores opp, og den glødende massen strømmer ut. I tapperennen renner jernet til høyre og slaggen til venstre. Med slaggen følger urenhetene, særlig svovelen i malmen. Mens tappingen pågår, tas prøver av råjernet som støpes ut i små former og sendes til laboratoriet for analyse. Folkene som har sitt daglige arbeid på tappefronten har en varm og anstrengende jobb. Råjernet holder en temperatur på ca. 1300 grader mens tappingen foregår. Det flytende råjernet renner ned i 60 tons øser som er plassert på jernbanevogner nede på gulvet. Slaggen faller gjennom flere parallelle vannstråler og ned i en vannkum. Under bråkjølingen pulveriseres slaggen til nærmest grov sand. Etter tappingen lukkes tappehullet på ovnen av en tappehullskanon. En mindre del av råjernproduksjonen utstøpes til råjernbarrer. Også her tas prøver. Barrene går til jernstøperier som produserer støpegods av forskjellig slag. Fra støpemaskinen faller barrene rett ned i kipper, som senere kjøres bort med bygeltrøkken. Den største delen av råjernproduksjonen går til videreforedling i stålverket. Straks tappingen er avsluttet, kommer lokomotivet for å frakte de store øsene med flytende råjern til stålverket. Det flytende råjernet tømmes over i gassfyrte miksere, som har en kapasitet på 700 tonn. I mikseren blandes flere tappinger, og råjernet får derfor en jevnere analyse. Fra mikseren føres det varme råjernet direkte i LD-konvertoren, som er en stor beholder. LD-prosessen er en moderne metode for fremstilling av stål. Gjennom et rør som senkes i konvertoren blåses rent surstoff i 20 minutter, og karbonet i råjernet forbrenner ved en temperatur på 1650 grader. Når karboninnholdet er redusert fra 4 til noen få tiendels prosent, er råjernet omdannet til stål. Hver charge utgjør ca. 45 tonn. Etter blåsingen blir det tatt en forprøve av det flytende stålet som sendes til laboratoriet med rørpost.
I laboratoriet prepareres prøven og legges i spektrografen der analysen av noen bestemte grunnstoffer i stålet foretas. Etter 45 sekunder kommer resultatet, og operatøren kan videresende analysen per fjernskrive til kabinen på LD-konvertoren. Konvertoren er nå klar til tapping, og ved tilsetting av bestemte legeringer får stålet den kjemiske sammensetning kunden har bestilt. LD-prosessen gir ren stål med fasthetsegenskaper som blant annet godkjennes til skipsstål av klassifikasjonsselskapene. I tre elektrostålovner fremstilles stål både av skrapjern og en del flytende råjern. Etter sjarjeringen kjøres ovnsølvet på plass, og elektrodene senkes ned i ovnen. Hovedbasis for produksjonen i elektrostålovnen er skrapjern som omdannes til nytt stål av beste sort. De gamle damplokomotivene fra Norges statsbaner gjør sin siste reis til jernverket. Skrapjernet fraktes i chargekurven frem til ovnen. Når elektrodene er senket, settes strømmen på, og kraftige lysbuer slår over skrapjernet, som etter hvert gjøres om til en flytende masse. Under smeltingen utvikles store mengder rød røyk, som for det meste inneholder jernoksider. Røyken suges rett fra ovnen ut til et renseanlegg, som virker som en kjempemessig støvsuger. LD-konvertoren har også et eget renseanlegg. Smeltingen varer 4-5 timer. Ved tapping svinges elektrostålovnen frem. Det flytende stålet utstøpes i former eller kokhiller av forskjellige størrelser. De største kokhillene rommer en blokk på 15 tonn. I stålverket er således kvalitet endelig bestemt etter kundens krav, og i valseverket får stålet sin formgivende behandling. Kokhillen blir trukket av, og den rødglødende stålblokken blir stående igjen. Under transporten har det skjedd en avkjøling, slik at blokken er blitt kaldere på yttersiden enn i sentrum. Før valsingen må blokkene settes ned i varmegroper og gjenoppvarmes for å få en jevn og passende valsetemperatur på ca. 1150 grader. Etter en nøye kontrollert oppvarmingstid hentes blokken ut og legges på rullebordet for blokkvalseverket, som er den første hovedavdeling i valseverket. De store 15-tons blokkene manøvreres mot riktig valsespor. Mellom valsene reduseres tykkelsen på blokkene ved at den kjøres frem og tilbake til den får den ønskede dimensjon. Vannet strømmer ned for å hindre valsene i å bli for varme. Etter hvert som tykkelsen reduseres, øker lengden. På denne måten valses blokkene til lange stålemner for videre bearbeiding. Slaps er et mellomprodukt for videre valsing til plater og varmvalsede bånd, som er utgangsmateriale for fremstilling av tynnplater og fortinnet blikk ved jernverkets avdeling Valseverket i Bergen. I mellomadjustasjen fjernes små sprekker og andre overflatefeil ved flammehøvling. En del av stålet fra Mo i Rana skipes til jernverkets avdeling Blikkvalseverket i Bergen. Stålet som ankommer blikkvalseverket er valset ned til 2 mm stålbånd i ruller. Ved blikkvalseverket er beising av varmvalsede råbånd den første prosessen. Ved syrebehandling fjernes oksydet etter varmvalsingen. Båndene sveises sammen til et endeløst bånd som etter beisingen får en metallisk ren overflate. Det beisede bånd vikles opp før kaldvalsingen.
I sensimyrverket reduseres tykkelsen av båndet fra 2 til 0,25 millimeter ved trykk og strekk. For hvert valsestikk kontrolleres tykkelsen ved isotoper. I fortinningslinjen må båndet først renses og spyles, og er deretter klart for elektrolytisk fortinning. I flere fortinningskar blir båndet fortinnet ved elektrolyse i en tinnsulfatoppløsning. Hele fortinningsprosessen overvåkes fra kontrollpanelet. Ved utløpet blir båndet kontrollert ved isotoper og klippet opp. Prima- og sekundaplater sorteres automatisk ut. Produktene fra blikkvalseverket eksporteres til en rekke land rundt om i verden. Tilbake til Mo i Rana. Her blir nå grovemnene fra blokkvalseverket bearbeidet videre og kappet i ønskede lengder i blokksaksen. Endesykkene går tilbake til stålverket som skrapjern. For å oppnå riktig temperatur før valsing må grovemnene gjenoppvarmes. I grovvalseverket, som er den andre hovedavdelingen i valseverket, kjøres emnene frem og tilbake og tøyes fra 6,5 meter til lengde på 80 meter, mens de ved hvert valsestikk gradvis oppnår den riktige profil. Jernverket har sitt eget valsedreieverksted, der sporene i valsen dreies ut med meget stor nøyaktighet. Korrekt utforming og dreying av sporene er avgjørende betingelser for et feilfritt produkt. I disse valsene fremstilles de forskjellige skipsprofilene som er et av de viktigste salgsprodukter. Ferdige profiler må snarest kuttes opp i lengder etter kundens bestilling, mens det ennå er rødvarmt og kan varmsages. Jernverkets skipsstål leveres til skipsverft i mange land og finnes i dag i et stort antall norske båter. I varmsagen tas også ut prøver som går videre til laboratoriet, hvor materialens styrke og seighet kontrolleres i strekkprøvemaskinen. Denne maskinen kan belastes opp til 100 tonn. Hvor stor strekkstyrke stålet skal ha avhenger av den bruken stålet er tiltenkt. Ved bøyeprøve kontrolleres stålets seighet. I mikroskopet undersøkes stålets struktur og slaggrenhet. I rettemaskiner blir valseproduktene rettet i kald tilstand. Riktig merking av stålet er meget viktig for at kunden skal få de bestilte kvaliteter og dimensjoner. Fra forvarmingsovnen i finvalseverket skyves emnet inn i rekken av valsestoler i alt 23. Finvalseverket, den tredje hovedavdeling i valseverket, fremstiller mindre dimensjoner av profiler, rundstål, kamstål og tråd. Etter hvert som emnet passerer nye valsestoler, reduseres tykkelsen og farten øker. På slutten av valserekken kommer stålet ut med en fart på ca. 80 km i timen. Det ferdige kamstålet kjøres over kjøleristen og går videre mot bundanlegget i ferdigklippede lengder. Fra en radiosender på ryggen kan operatøren styre matingen av kamstålet fra risten og inn i buntemaskinen.
I ferdige bunter kommer kamstålet ut av maskinen og klar for levering til byggeplasser i mange land. Ved valsing renklippes emnene av en flyvende saks. Den ferdige tråd føres i meget stor hastighet gjennom rør til trådhaspelen og kveiles opp i ringer. I varm tilstand glir trådringene ut og avkjøles under transporten til en automatisk trådbuntemaskin, der tråden veies, merkes og gjøres klar for skipning. Den omfattende produksjonsgangen er transporten et meget viktig ledd mellom de forskjellige avdelinger. Bygeltrøkker og gaffeltrøkker og 25 tons sidelastere henter og plasserer sin last